Frau Saint-Valerie Suzon, servier til Saint-Jouin Brunewal. Dette sted ligger litt nord for Le Havre. På denne turen kjørte vi ikke motorveier, og dermed kjørte vi gjennom mange tettsteder. Dette her har jeg ikke sett før, en baguette og brødautomat. Etter noen timer kommer vi frem til Saint-Jouin Brunewal, og det er en bratt vei ned til selve bobyplassen. Plassen er egentlig bare en stor parkeringsplass med grus, hvor en del er reservert for bobiler. Vi finner en fin plass her på høyre side, men ellers er det ingen fasiliteter for bobiler. Dette er egentlig et merkelig sted. Her finner vi en oljeterminal, marine for små båter, og en offentlig strand. Og en forlatt container. Fasiliteten på stranden er også stengt. Det nærmer seg bare slutten på sesongen. Det er litt forskjell på i påkledning. Noen går med lue, mens andre ligger i badetøy, og noen bader til og med. Etter noen timer er vannet forsvunnet. Her er det stor forskjell i Florefjæret, mellom 4-5 meter. Fjellet, eller klippene, består av ganske myk sandstein, innblandet flintstein.